Det var som bare for en at dette skulle skje. At det gikk i fello en gang til. De sa jo alle til meg at dette vil gå galt. Men det gikk ikke jeg å høre på. Jeg er min beste venn. Jeg er min beste venn. Akkurat nå. Akkurat nå. Etter alt som har i kampen har jeg fått meg noen slag. Jeg har krøpet ned på bakken, dratt meg opp igjen. Teorien har hjulpet meg til å finne en god plass. For å sitte der og vente på litt show igjen. Jeg er min beste venn. Jeg er min beste venn. Akkurat nå. Akkurat nå. Spør jeg meg selv. Vil det noen gang skje?